Denne episoden av Plussprat er laget med støtte fra vaktmester og eiendomsselskapet Plusstjenester og entreprenør og eiendomsselskapet BRG. Ja, hun kom med flybilletter i hånda og så sa, nå reiser jeg. Ja. Men i den stunden hun dro fra leiligheten, da ble jeg alene. Og da var det en stund som alt ble mørk, og vi bodde i en 13. etasje i Hongkong. Og da så jeg på vinduet, og så dro jeg til vinduet, og kom disse tankene, selvmordstankene, som... Du var inne på tanken å hoppe. Kjemp for alt hva du har kjært, er en strofe i den norske salmeboka. I dag skal vi møte Fernando de Ornelas fra Venezuela, som ble kjent for oss nordmenn som suksessfull fotballspiller i fotballklubben Odd. Fernando har måttet kjempe for det som har betydd aller mest for ham. I denne utgaven av Plussprat forteller han historien om hvordan han og kona fant veien til Gud når livet utenfor fotballbanen holdt på å ende i katastrofe. Hvordan sier man velkommen på spansk? Bienvenido. Bienvenido. Det burde jeg ha lært på forhånd. Ja. Det er for det er spansk som er morsmålet ditt. Yes. I desember 2004 signerer fotballklubben Odd en søramerikansk landslagsspiller. Fernando de Ornelas har bakgrunn fra spill på øverst nivå i England, Portugal, Venezuela, Tyskland, Hongkong og Kypros, i tillegg til å være landslagsspiller for Venezuela. Med sin ekstreme hurtighet og skuddfot blir spissen med de eksotiske kallenavnene Nando og Pastronelas straks en viktig spiller for eliteserieklubben fra Skien. Fernandos karriere er på hell. Men i løpet av de neste 5 sesongene rekker han å bli kjent for sine spektakulære mål og blir toppskårer i klubben. Fernando feirer hver eneste skåring med å takke Gud og med å løpe bort til kona som alltid står på tribunen sammen med barna. Og i dag skal vi få høre hvorfor. Hvilken klubb er du mest stolt av å ha spilt med og for? Odd. Det var politisk korrekt. Oi, altså, hvis du har Crystal Palace, Celtic, Nürnberg og sånne klubber på CV-en, da kan du ikke være mest stolt av å ha spilt for Odd. Men det er mange ting som tiden jeg spilte i Odd, som betydde mye. Men hvis vi går inn i fotballmessig, altså storhet i forhold til klubben, det må jeg si Celtic. Det var Celtic. Altså, det var det største klubben og opplevelse jeg var med på, fotballmessig. Ja, ja, ja. Men la oss holde oss i fotballen et litt øyeblikk. Ja. Hva er det fotballmessig du er mest stolt av, altså det øyeblikket? Landslaget. Venezuela? Venezuela. Mot Østerrike. Er det sant? Ja. Skåret du? Da skåret jeg. Nei. Men det som ligger bak den kampen, det er det som er å gjøre spesielt. Hvorfor det? Fordi jeg var på veien tilbake av en skade. Da fikk jeg min sjanse til å spille den kampen mot Østerrike. Og da var pappa og mamma til stede i Sverige. De var på besøk her i Norge når jeg spilte i Odd. Så det var mange følelser der, blandet. Og til slutt kom den kampen. Og så 8 minutter i første omgang fikk jeg sjanse til å score. Og så vant vi 1-0. Og det var i 2006. Og fra 2006 til i dag, det er det eneste seier fra Venezuela i Europa mot europeiske landslag. Så sånt, sånt bør man ta med seg. Og på Odd ble du jo etter hvert kjent for at når du scoret, så hadde du den spesielle måten å feire på. Ja. Hva var det du gjorde? Da løpte jeg til kona, til Andreine og lille Fernando, som var til stede den, på den tida. Han var 2-3 år gammel. Så skorte jeg og bare takke Gud og løpte til henne. For jeg husker jo det der tydelig, at på fotballbanen kan man takke Gud, og da er det ingen som skjemmes over å si hvor de får det fra. Nei. Du, Steffen Hagen i Odd, han har jo spilt for Odd siden tidenes morgen. Ja. Han spilte også der når du var der. Han kom et år etter jeg kom.
Han har noen ord til deg. Hvis du trykker på han, så snakker han. Skal vi se. Hei, mitt navn er Steffen Hagen, og jeg spiller fotball i Odd. De to første årene jeg spilte i Odd, det var vel de to siste årene av Fernando sin år i Odd, og nesten de siste årene av hans karriere, i hvert fall på toppnivå. Hvis jeg skal beskrive Fernando, så vil jeg først si at han er jo en fantastisk person. Et stort hjerte, veldig til å ta seg av nye spillere som kom når jeg var ny der, og ja, veldig, veldig glad i Fernando, og det synes jeg er veldig hyggelig når jeg treffer han igjen fremdeles. Som fotballspiller så var jo Fernando ja, skal jeg si, en litt sånn slepende spiller, bra driv med ball. Han var god til å posisjonere seg offensivt i mellomrommet, og så hadde han bra fart, god til å starte i bakrom. Men først og fremst så kjenner vi han vel best for skuddet. Han hadde et tungt skudd, som vi virkelig satte pris på, noen langskudd som satt rett i mål fra Fernando, så det er vel kanskje det som er spissferdigheten hans sin, som spiller. Jeg satte hvertfall veldig pris på å spille med Fernando, og han var en meget bra spiller for oss i Odd. Det er hyggelig. Ja, det er veldig hyggelig. Steffen Hagen, det er jo strålende. Strålende. Du ble proffspiller allerede som 18-åring hjemme i Venezuela, og etter hvert til Hongkong, så traff du på et tidspunkt din kjære Andreina. Når man spiller proff og blir kjent, så blir det jo kjendisfest, og det blir mye party. Og du var ganske god på party også. Ja, jeg var det. Hvor god var du? Ja, fra det å ordne diskotek og... Ble det bare alkohol? Ingen stoff og narkotika? Nei, det var bare alkohol. Også bare alkohol og fest. Også vi festet til 5 på morgenen og 6 på morgenen. Kombinert med proffkarriere. Men når jeg prater med deg, jeg vil også snakke om det, og så kommer disse bildene. Og er du skamfull? Det er nesten ødelagt mitt liv, egentlig. Hun var 20 når dere giftet dere. Ja. Du var 24. Det kom veldig fort opp at dette var vanskelig. Ja. Både hennes fortid og din fortid. Mm. Hva skjedde med dere to? På den tiden jeg kom som kort ferie fra å være i Skottland og spilte med Celtic. Og så var jeg på en kort ferie hvor jeg kombinerte en sånn treningsleir med landslaget. Og så ble jeg kjent med Andreina. Og da var det sånn klikk sammen, men samtidig, akkurat på den tiden, jeg hadde et annet forhold med en annen jente. Så det var litt vanskelig for meg. Men når jeg ble kjent med Andreina, det var annerledes. Hun var annerledes. Ja vel. Gjorde noe i meg. Jeg delte det med mamma når jeg kom hjem, etter jeg møtte henne på sånn surfbutikk. Jeg skulle kjøpe en lue, for jeg skulle tilbake til Skottland, for det var kaldt. Og så ble jeg kjent med henne, spurte om telefon, og så det var veldig fort. Og så bytte vi telefonnummer, og så begynte jeg å ta kontakt, mens jeg hadde en annen forhold. Til slutt, også for å gjøre historien kort, avsluttet jeg det forholdet jeg hadde med en annen jente, og begynte det forholdet med Andreina gjennom telefon. Og det var omtrent 5-6 måneder som vi snakket sammen, konstant. Jeg var i Skottland, og hun var i Venezuela. Til slutt kom jeg til Venezuela. Vi var ferdig med kontrakten i Celtic. Begynte å spille en kort periode i Venezuela. Og fysisk møtte vi igjen, og begynte vi i det forholdet. Men i den kort periode jeg var i Venezuela, så kom det tilbud til å spille i Hong Kong. I Hong Kong? I Hong Kong. Ja. Og så da sa jeg til Andreina, jeg har lyst til at du skal være med. Hun sa ja, altså, men ikke så fort, sa hun. Jeg må først bli gift for å gå ut av huset mitt, som det kulturen i Venezuela er. Ja. Så da tok jeg den frimodighet og sa, da må vi gifte oss. Og da ble hun satt ut, og så sa hun, ok, men er du sikker? Ja, jeg er helt sikker. Er du? Ja, la oss gjøre det. Og så gifte vi oss, og så dro vi til Hongkong. Og der begynte vi egentlig å bli kjent med hverandre. Men det å bli kjent, førte det til at forholdet ble sterkere og bedre, eller ble det mer problemer? Det er det som var
spesielt negativ, var at når vi ble kjent fysisk og personlig og var alene, da kom mange bilder i forhold til fortiden. Og da krasjer det mye. Da var sjalusi, da var mange ting som kom, som fortiden min i forhold til forholdet jeg hadde med en annen jente, og fortiden hennes i forhold til festen, fordi hun festet også. Så det takler vi ikke på en god måte. Til slutt, også i Hongkong, så var det såpass mye krangling og diskusjoner og frustrasjoner, hvor hun bestemte seg til å endre flybillettet hennes tilbake til Venezuela dagen etter. Og så vi var sammen i Hongkong, tror jeg, 2 måneder. Og da ble det mørk. Hun pakket og reiste hun. Ja, hun kom med flybilletter i hånda, og så sa hun, nå reiser jeg. Og da var det en stund som alt ble mørk, og vi bodde i en 13. etasje. Og da så jeg på vinduet, og så dro jeg til vinduet, og kom disse tankene, selvmordstankene, som... Du var inne på tanken å hoppe. Så hun kom tilbake med flybilletter klær, og da sa jeg, der reiser jeg med deg. Jeg har ikke noe å gjøre her i Hongkong. Og så sluttet jeg kontrakten selv. Og så dro vi tilbake til Venezuela, og da endret seg forholdet vårt. Og så da flyttet hun til foreldrene hennes, og jeg til mine. Vi bodde separert, ikke skilt. Men hva skjedde for hun? Dukker plutselig opp i Maturin på en fotballkamp. Ja. Og hun har reist langt for å komme og se deg. Hun tok et buss og så 6 timer. Og kom til hotellet hvor jeg bodde, og da ble jeg satt ut. For da var hun bestemt at hun skulle kjempe for etterskapet vårt. Dere ville så veldig gjerne at dette skulle funke, Fernando. Og så gjorde du jo ikke helt det. Det var ting som var vanskelig. Og da søkte dere inn i noe okkult for å få hjelp. Ja. Når vi var i Venezuela, og hun kom tilbake, da bestemte vi oss å søke forskjellige løsninger, blant annet okkultisme. Er det ganske vanlig i Venezuela? Ja, i Sør-Amerika generelt. Men du vet, når folk hører okkultisme, så er det ikke alle som har klare bilder. Hva er det? Ja, det er forskjellig. Det er forskjellig, hvis jeg kan si det på den måten, nivå i forhold til okkultisme. Og det er kortet, for eksempel, for å se hvordan er det fremtiden. Men vi gikk enda videre. Og da var jeg rett og slett inne i mørke rom, hvor det var masse lys og bilder. De drepte dyr for å gjøre en pakt med disse onde ånder, som jeg ser nå og kjente veldig godt, og gjøre verre vårt forhold. Og alt dette gjorde vi fordi vi var desperat til å finne en løsning. Fordi vi vil være sammen og ha en godt etterskap. Fullt av fred og kjærlighet, men vi fant ikke det. Men du kom over en bok som fikk bety et slags vendepunkt for deg. Ja, for det var alt dette som jeg fortalte nå. Ja. Det var i Portugal. Den boka ikke kom bare sånn, ja, det er dette løsningen. Nei, det var en prosess hvor jeg var inne i et lag, hvor vi skulle spille en turnering i Spania, Sevilla. Og det var egentlig på slutten av sesongen, hvor jeg egentlig skulle vise ferdighetene mine for å fornye kontrakt. Det var det samtalen jeg hadde med presidenten, og da sa han, du presterer godt. Da snakker jeg med treneren, og så finner vi en mulig løsning for å fornye kontrakten. Så kjøpte jeg det boket fra Jardel, brasiliansk spiss, veldig kjent på den tiden i Portugal, hvor han fortalte sitt liv, en biografi hvor jeg egentlig, når jeg begynte å lese det boket, så kjente jeg meg igjen. Det var som en speil. Fordi han fortalte sitt liv, både fotballkarriere og privatliv, hvor han fortalte dette med alkohol og
kasino, problemer med penger og etterskap. Og så kom noe i den boka som fanget mitt hjerte, og det var det dette med Jesus. For når han fortalte dette med at han ble kjent med Jesus, men ikke den Jesus som på en måte man ser på et bilde eller på en sånn maleri, men en personlig Jesus, altså, en reell Jesus. Da ble jeg som på en måte nysgjerrig. Og jeg ringte Andreina og sa, nå har jeg snakket med noen her på laget som kjenner den Jesus som jeg har lest i den boka, Andreina. Og jeg vil gjerne at vi skal prøve på det. Nå har vi prøvd alt, så kan ikke vi prøve dette her? Og hun sa, når du kommer tilbake til Madeira fra Sevilla, Fernando, da gjør vi det. Hvordan gjorde dere det? Ja, vi tok flyet. Turneringen var ferdig. Jeg spilte litt. Dro vi tilbake til Madeira. Og så Paulo Sergio, som var romkameraten mitt, hun fortalte meg litt om Bibelen og alt, fordi han var kristne. Så kjørte vi sammen til menigheten fra friplassen, sammen med Andreine. Og da møtte vi pastoren som var der og malte veggene i menigheten. Og Paulo Sergio sa, pastor, de vil ta imot Jesus. De er desesperat. Og så kan du hjelpe meg med det. Og ja, da ba vi sammen. Og 27. mai 2002 tok vi det valget å følge Jesus, og så ga vårt liv til ham, og begynte en helt ny eventyr i vårt liv og ekteskap. Og nå har vi jo hørt deg snakke om det, så da bør vi jo la Andreina også få lov å si noe. Hvis du trykker på henne, så snakker hun jo. Nei, Egil. Hei, gutten min. Du er sikkert veldig overrasket å se meg på kameraet. Du kjenner meg godt. Du vet at det er det verste jeg vet, å snakke til en kamera. Og ikke minst mikrofon. Men dette gjør jeg for deg, Fernando. Fordi jeg vet at det betyr mye for deg. Og fordi jeg elsker deg så mye. Og her i den videoen vil jeg takke deg for den dagen jeg reiste fra hovedstad Caracas til Maturin. For å hente deg, for å si til deg at dette må prøve på nytt. De hadde flyttet fra hverandre. De hadde bestemt også at alt var ferdig. Men den dagen sa du ja, du også. Du ville det. Og da prøvde vi. Vi klarte det ikke helt. Vi gjorde det med våre styrke. Det gikk egentlig bra, men ikke så bra som vi har gjort sammen med Jesus. Fordi han kom inn i livene våre noen år etter. Vi prøv med våre styrker da. Og da kom han, og vi sa ja til Jesus i 2002 i Portugal. Og det er jeg veldig takknemlig for at vi har gjort det. Da har vi klart. Det var ikke lett heller. Men med han, alt er mulig. Alt er mulig for Gud. Han har hjulpet oss i over 23 år. Og det er jeg veldig takknemlig for hva vi har klart sammen. Med guttene våre, og som familie. Vi elsker deg, Fernando. Vi er utrolig stolt av hvem du har blitt. Så mye du har gitt til oss, og så mye du gir til oss i hverdagen. Du er beste pappa. Det beste mannen i man kan ha. Og det har jeg. Du er min. Å, så klein. Men... jeg vil si at vi elsker deg, og vi er utrolig stolte av deg. Te amo. Dette var jeg ikke forberedt for. Kjemp for alt hva du har kjært. Dere bestemte dere for at det var i Venezuela dere skulle leve og bo. Det ble ikke som dere hadde håpet. Nei. Hva var det som skar seg? Ja, når... Hadde du forventet at den røde løperen skulle ligge fra flyplassen og inn til Caracas for... Ja, det hadde vi tenkt, egentlig. En av Venezuelas aller største fotballproffer. Så å komme tilbake etter en lang karriere i utlandet, ja. Spilte i landslaget, og være sammen med pappa og mamma, yeah. Og så svigerforeldrene. Fernando og David kunne bo sammen med de, og oppleve det med besteforeldrene til stede.
Og det å drive med fotball og finne en jobb inne i fotballmiljø, det var planen. Ja. Så jeg spilte kort periode i Venezuela når vi dro tilbake. Vi solgte alt her i Norge, pakket container, og så hjem til Venezuela. De første 6 måneder, og så brakk nesa mi og på en trening. Og så ting begynte på en tung, tung måte på slutten av karrieren min. Begynte å spille dårlig, og sånn skjer i fotballlivet. Presterer ikke nok, og presset begynte å komme fra publikum. Andreine og guttene måtte slutte å gå på kampene, fordi de hørte så mye banning mot meg. Så i de første 6 måneder, og så i desember, feirer vi jul sammen med familiene våre. Da holdt jeg Fernando for å feire nyttårsaften, og så Fernando gråt. Det er sønnen din. Det er sønnen, Fernando Junior. Som også heter Fernando, ja. Og faren din heter Fernando. Ja, det er lettere å huske. Så da må jeg nesten si junior, senior, og ja. Da var det junior som gråt hos oss, hos pappa og mamma, og lente det til Norge. Ja, pappa, jeg vil tilbake til Norge. Og det var så sterkt, fordi når han gråt, og da hadde jeg 6 måneder igjen i kontrakten min, men allerede vi hadde tatt den beslutningen, vi drar tilbake til Norge. Men hva skal vi gjøre? Da hadde du jo ingenting her. Av alle de tingene du har gjort som du kan være stolt av på fotballbanen, så har jeg aller størst respekt for at når du kommer til Norge, jobber du som assistent i barnehage i 3 år. Det stemmer. Det står det stor respekt av. Fra å være stjerne, også i noen store klubber. Hva gjorde det med deg? Det er så mange områder i livet mitt som ble forvandlet i den periode i barnehage. Karakter som jeg tror Gud jobbet med meg der i det stedet. Det å lære språk mens jeg var med barna. Det å bli kjent med en helt annen miljø. Kollegene som på en måte var til stede og hjalp meg til å lære noe nytt. Det å jobbe med barn, pedagogiske sett. Det å jobbe som et lag i en helt annen stede. Fordi mange spurte, hva gjør du her liksom? Du spilte på Celtic, du spilte i Odd, du skulle ha masse penger. Og all disse her materialistiske kom inn i bildet, men jeg tror det som jeg kan verdsette nå i dag, det var at når jeg var sammen med disse barna, jeg gjorde alt av mine styrker for å gjøre min beste, for å hjelpe dem. Og det var det jeg gjensidig kjente at de gjorde mot meg. Daglig leder kom med en liten gave på slutten av tiden min i barnehage. Og når jeg åpnet den liten gave, det var en korset. Som de på en måte fortalte at de årene jeg var sammen med dem, visste jeg hvem Jesus er i hverdagen. Oi. Det var jo han junior som ville at dere skulle reise til Norge da. Han får vel få si noe han også da. Nei, kjære Egil. Jeg vet ikke om jeg klarer dette. Hei, pappa. Jeg tror dette er en veldig overraskelse for deg å se meg på skjermen. Jeg vil egentlig bare si at du har alltid vært et forbilde for meg, både på fotballbanen og som en far, da, som et menneske. Jeg er veldig stolt av det du har fått til gjennom livet, alt fra å gå fra i et dårlig miljø til et helt nytt miljø, at du har klart å utvikle deg som både en fasperson og pastor. Jeg husker fortsatt i 2008, nyttårsaften i Venezuela, når jeg gråt ganske mye fordi jeg ville tilbake til Norge, og det var det siste hintet du trengte fra Gud da, til å flytte tilbake til Norge og fullføre ditt potensiale der.
Så jeg heier på deg fortsatt, og jeg er veldig glad i deg, pappa. Jeg elsker deg. Og lykke til videre med videre karriere og alt sammen. Jeg kommer til å være rett ved siden av deg og heier på deg. Hva gjør Fernando Junior for tiden? Han er på veien til USA med fotball og studie. Så det... Du, før jeg slipper tak i deg, Fernando, hvem satt deg på tanken at det går en vei fra å være proffotballspiller, assistent i barnehave, og da er det neste steppet ganske naturlig å bli pastor? Hvem er det som kom på den tanken? Altså, i hvert fall i den tiden, jeg hadde ikke det i tankene mine. Det var en søndag, rett og slett, hvis jeg husker godt. Altså, jeg talte alltid på engelsk, men det ene søndag var bursdagen min. Og jeg allerede hadde vært i en periode i barnehagen, så jeg hadde lært norsk. Og så torte jeg å tale på norsk. Og da var det en mann som satt og hørte på meg, som heter Gisle Lunde. Og etter møtet, altså, han kom til meg og gratulerte meg og var imponert. Jeg klarte å tale på norsk. Og så, etter noen uker så fikk jeg telefon igjen, og han fortalte rett og slett at det var en pastorstilling. Og jeg, nei, delte jeg dette med Andreine, og Andreine sa, nei, bare glemte det. Du aner ikke hvordan er det, dynamikken, det å være pastor i en norsk menighet. Og i hvert fall språket er ikke enda sånn perfekt for å være pastor i en norsk menighet. Du må kommunisere alt på norsk, og ta det på norsk og alt. Så jeg sa, ok, nei, la oss ta dette i bønn, og venter vi, og så se. Nei, men hvorfor ikke, sa han. Bare prøv, du vet aldri. Så da var det noen måneder, og så kjente vi i en enhet, og så Andrine og jeg, at jeg skulle søke mens jeg jobbet i barnehage. Da ringte de, og så var vi i intervju. Og jeg husker som var i går, altså den første intervju, og så de tre som var til stede fra styret i menigheten, og så sa de med en gang, og så, vi vet hvem er du, vi vet at du spilte fotball tidligere, og det er det du har drevet med hele tiden. Nå jobber du i barnehage, så du har ikke noen erfaring. Det er å jobbe i menigheten, og så i hvert fall i den norske menighet. Så, men vi sier fra at det er mange søkere. Norske. Du er det første som er ikke norsk. Og så jeg sa, ok, så bra at dere er såpass ærlige, og så da kan vi på en måte være åpen. Og da sa jeg at det stemmer. Jeg har ikke noe CV som på en måte i forhold til menighetsarbeid å gjøre. Men jeg har en ting som jeg kan også si, og det, jeg brenner for Jesus, og det jeg har er å dele hva Gud har gjort i mitt liv. Så jeg setter pris på intervju, men på slutten også sa jeg, kan vi be en bønn? Og så ba vi en bønn, og der, når vi ba den bønn, så kom noen tårer blant oss, og så dro jeg hjem. Hørte ikke noe mer, men etter en måned, ringte de igjen. Og da var det ikke mange søkere, da var det tre som var igjen, og blant de, da var det meg, som var blant de tre. Og jeg var egentlig overrasket. Så har du jo etterpå både studert og lest og fått masse erfaring og vært pastor i menigheten i Stathelle i snart 9 år. Vet du hva? Det er lett å bli glad i deg. Kjenn hjertet ditt. Gud velsigne deg. Amen. I liv og i tjeneste. Takk, Egil. Takk for mulighet. Så flott. Takk til deg. Takk til dere som har sett på Plussprat denne gangen. Jeg minner om de daglige plussordene. Nytt tema hver uke. En tanke inn i det temaet, knyttet til et bibelvers hver eneste dag, ligger på Facebook og på Instagram. Og så på YouTube kommer det stadig vekk nye plusspirat utover høsten. Jeg kan ikke love at alle gjester har en historie som Fernando, men alle har en historie. En livshistorie og en troshistorie. Gud velsigne. Denne episoden av Plussprat er laget med støtte fra vaktmester og eiendomsselskapet Plusstjenester og entreprenør og eiendomsselskapet BRG.